Åh, det første jeg ser når jeg kommer inn her, det var melding fra Kabir. Hei, hvordan går det i dag? Så hyggelig å se deg igjen! Og vet du hva? Det er så hyggelig å se dere igjen, og det er så hyggelig å se Kabir igjen. Jeg har blitt skikkelig glad i Kabir. Hva skulle jeg gjort uten Kabir? Uansett, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney. Jeg har fått litt tips av dere om å ikke la barna vokse opp så veldig fort, men vet du, jeg gjør det, fordi det som er greia er at jeg orker ikke babyer. Altså, dere har jo sett hvordan jeg blir av småbarn. Tenk dere babyer. Altså, Gud, grining, og det gjør ingenting. Så det er derfor jeg bare går straight up. Uansett, vi er gravide, er vi ikke det? Jo, det er vi. Og jeg håper jo at det er tvillinger nå, sånn at vi da blir ferdig med det her. Du, hvorfor ligger du og sover i senga mi? Fordi du har ikke noen seng. That's why. Da trenger vi faktisk to senger her nå. Da kan vi ta så slette de to her. Jeg mente jeg gjorde det her i forrige episode, men det gjorde jeg tydeligvis ikke. Kan vi ta en sånn billig seng av noe slag? Trenger ikke noen dyre greier. Dette er jo faktisk en billig sås, så da er jo det veldig greit. Så tar vi en der, og så tar vi en til her. Sånn cirka. Jeg håper de får brukt den der. Jeg må nok fylle på huset her, men jeg orker ikke å begynne å bygge nå. Så derfor så blir det sånn. Kan du gå og legge deg der? Og så du kan gå og bruke den, og så kan du gå og sove etterpå. Jeg tror det skal gå bra, altså. Men nå legger alle seg her nå, så da klipper jeg. Jeg vet ikke om fort klipp her nå, men ja, da kommer vi snart tilbake med mer Sims. Alright, nå våkna Søvni opp her. Hun er veldig sulten, så hun er på vei til å gå og finne seg mat her. Jeg er nødt til å bare se hvordan det ligger an med de to andre her. Han er faktisk litt sulten, han også. Så jeg tror kanskje vi er bare nødt til å gå og spise litt. Og så ser jeg jo her at doen er ødelagt. Så Snøhvit, kan du våkne opp, og så kan du ta et stykke. Og så, ja, vi fikser det der selv. Ikke noe problem. Du kan gå på patte, for det du kan selv. Og så skulle hun egentlig hatt litt moro, men først og fremst da trenger hun søvn. Les på sengen. Kabir. Hun har faktisk bedre forhold med Kabir nå enn mora sin. Ja, jeg håper egentlig ikke at Kabir noen gang forlater meg. Kan du få et bad? Du kan egentlig få det, ja, Kabir. Du trenger ikke å få natta-historie. Kan du gå og legge deg? Der er Snøhvit ferdig med det, så da er det over på neste her. Fikk du noe sånn av deg? Nei, det gjorde du ikke. She did not. Hun er fortsatt sulten nå. Kan du gå og ta det et stykke til? Og så tenker jeg etter det at vi går og legger alle sammen igjen. Og så da klipper jeg en gang til. Blygen kan bruke pattestolen. Yes! Oh my god! Herlig. Men de er vel snart vokst opp de her, så det, ja. Kristi, Søvni, Blygen. Han har en 4 dager, så det er egentlig bare sweet. Du må egentlig på do, du. Og du kan gå og spise. Og så må du gå og legge deg etterpå, fordi du holder på du har trøttet. Lysti, du må på do, så du kan gå for potthjelp. Snøhvit har sovnet i badekarret, så det er jo fint. Der kan Lysti bruke pottestolen. Det er flott. Nå er du på do. Herregud, nå er det noe som skjer her.
Altså det som kan være litt greia til at det, altså, det er så mye sånn lag og alt det her, det kan være på grunn at det er så mange I familien her nå, at det skjer så mye hele tiden. Men jeg vet ikke, jeg aner sånn seriøst ikke. Det bare en teori jeg har kommet opp med. Så, ja. Sånn det med det. Hun vil fortsette å male, men det tror jeg vi må gjøre I morgen. Fordi hun trenger virkelig å sove. Hvor lenge den egentlig her? Det en... Å, hun I tredje mester, så hun kan egentlig føde den når som helst. Og jeg håper at det tvillinger den gangen her. Jeg håper virkelig det, fordi nå begynner å bli lei av graviditeten. Fordi det den samme lupen hele tiden. Så ja, det hadde egentlig vært veldig fint med om vi bare kunne blitt ferdig med det her nå. Så. Gutta har våknet. Vi må jo fullføre det her. Ha et aktivitetsbord, først og fremst. Det jo da første bud her. Skal vi se, barn. Og så det vel under der, det ikke det? Jeg tror det den her, han mener. Jeg håper det. Ja, det var det. Og så må han bli inspirert. Så da går vi og bruker den, og så tar vi en tanke. Nei, du, æsj. Slutt da. Det noe mat tilgjengelig for deg her? Falsk BLT, det bare helt fint. Og kan vi få dratt ut den dag, eller? Får ikke gjort det, kanskje, på grunn av at det Kabir som har laget den. Kan du åpne? Får du tatt den ut? Nei, Del. Da, hva skjer her nå? Sinnatagen, hva skjer med deg? Du trenger å ha det litt moro. Han vil vinne 3 slag med sjakk. Så da trenger vi også et sjakkbord her. Jeg tror kanskje vi skal ta det ute, fordi det begynner å bli litt trangt inne her. Det finner vi under aktiviteter og ferdigheter, og så du selvfølgelig der, og det har vi gråd til, for det koster 450, altså. Jeg tror ikke jeg har noen ting jeg kan selge nå, nei. Så det vi trenger å gjøre at, Gud, hun har det dårlig. Hun må få I seg litt grann sønn, og så må hun få malt litt. Du har han nå en dag, og det samme det da med søvnig, det vel? Fordi de to har tvillinger, og det 4 dager der. Der du inspirert, så tegn og tegn. Og det håper jeg gjør noen ting med moroa her også. Kan du gjøre ting? 2 things, please. Der gikk morva oppå, så det veldig fint. 2 fluer I en smekk. Kom igjen da. Vi skal tegne 2 tegnere her, så det hadde vært fint om du hadde gjort ting litt fortere. Tegner litt sånn rødt over hele her, og litt gult og sånn, og det jo ingenting rødt inne der, så det jo veldig fint. Grafikken on fleek, skjønner jeg. Søvner jeg meget sulten. Men Snøhvit trenger virkelig mat. Pilleren, der rakk jeg ikke å bli ferdig med den. Kan du gå og spise? Ta en person. Du... Kan du gå og dusje? Og så trenger han egentlig ha litt moro etterpå. Ekle
enkle rør, og så er det ikke nærhet med noen rør, men greit. Det er han egentlig på vei til å slutte å være inspirert også, men vi kan... Når jeg blir stor... Jeg vil bli ninja når jeg blir stor. Hva trenger jeg å gjøre for å bli klar? Begynn å trene på hjemme deg. Skaff deg et ninja-antrekk. Skaff deg et ninja-antrekk. Det tror jeg kanskje jeg har sagt en gang før også. Men... Det økte empatien, men reduserte manerer. Greit. Hvordan står det til her? 22 minutter. Så det... Jeg tror jeg ikke du. What are you doing here? Åh, nei. Men kanskje vi bare... Nei, hun har ikke lyst til å gjøre det nå. Så jeg tenkte kanskje at de kunne gifte seg, men vi venter litt med det. Det null stress. Skulle ikke du gå og servere mat? Kan du lage egg og ristet brød? Han i dusjen nå. Sinnetagen har gjort lekser for i dag. Fint. Kan du legge den i utstyrslista di? Vær morsom med Snøhvit. Ok. Kan du tegne bil? Så håper jeg den har... Åh, to timer! Åh, god. Kom til nummer 5 i matlaging. Snøhvit har lært oppskriften på armeriddere og fish and chips. Hun har også låst opp gourmet-matlagingsvarigheten og får humørelementet kompetent kokk når hun lager mat. Kom til nummer 3 i kreativitet. Brille får mer tilfredsstillelse av å leke i kaptein Rødskjeggs... Åh, Gud! Rødskjeggs hevn lekestativ. Greit. Du... Har det egentlig ikke så veldig bra. Han har det egentlig bra, men han bare later som at han ikke har det bra. Da ble han inspirert, og det supert. Du på vei til å finne mat, du på vei til å finne mat, og du på vei til å finne mat. Fordi jeg ber deg om å finne mat. Du trenger både moro og alt det der. Snøhvit for trist til å ha ordnings. Bra jobba, Brille. Det var en fin tegning. Ok. Å, Gud. Kan ikke du bare være så snill og bare fortsette å... Hvorfor er du trist? Det på grunn av trekket hans. Snøhvit, skjer. Kan du gå ordentlig med Morten? Så forhåpentligvis så blir ting litt bedre for henne. Brille. 7 minutter igjen. Da er vi ferdig med å tegne. Der, tegn og tegn. Blygen er veldig sulten. Hvorfor kan ikke han gå og spise litt mat, da? Åh, Gud, kan... Can you do something? Søvni sulten, usikker spiser, og blygen sulten, og han spiser ikke av en eller annen. Ta en porsjon. Ser ut som vi får første tegning her. Yes! Flott! Legg til utstyrsliste, og så kan vi ta tegnet i en pilleren da ble en trist. Og han slutter å være glad, eller sånn inspirert ting. Gå og ta deg en tankefull dusj. Hva skjer med deg? Hun trenger å tisse. Og det måtte jo selvfølgelig skje akkurat det han skulle... Vi trenger doen! Ja, hun kommer til å tisse på seg meg. Der, ja. Kan du gå og sove litt, da? Kan du gå hit?
podcast. Der ble han inspirert, så da går vi og tegner videre her. Tegn. Han sulten, så kan han da gå og ta seg en porsjon. Lyster trenger moro, så du kan gå og bryte litt med han. Det trenger hun nå, så du kan gå og stable. Og så trenger han å gå på potta. Boble til støvet. Der er han ukomfortabel på grunn av ekle rør som ikke er i nærheten av ham en gang. Kom til nummer 4, kreativitet. Brille kan tegne et nytt bilde på aktivitetsspor. Fortell av fantasihistorier til andesimmer og dagdrømme. Kom til nummer 4 i bevegelse. Nå kan Sønny løpe. Hun kan også bygge tårn av læreklosser. Greit. Du er på vei for å gå på do. Det ser ut som at jeg må ta deg på nytt igjen med han. Du trenger moro. Du kan gå og rydde opp den egentlig. Han går og legger seg nå. Flott. Du kan gå og legge deg. Og du kan gå og legge deg. Den er ferdig med det her nå? Nei. Nå er han ikke helt ferdig, ser jeg. For han sitter og snakker med søsteren sin, så det tar litt tid. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh, det går ikke. Kom on, kom on, kom on, kom on, kom on, kom on. Kom on, kom on, kom on, kom on, kom on. Yes! Ja, neste da er kom til nivå 5 i kreativitet og leke med 3 leker. Vi har ingen leker. Så det må vi få gjort noen ting med. Den der tror jeg kanskje at vi bare kan fortsette å ha her. Og så kan vi da kjøpe et sånn leke... Altså sånn ting de har leker i. Hva heter det igjen? Hva heter det? Det står seriøst helt stille på meg. Sånn! Det står jo ikke hva det heter, men i hvert fall en sånn den kan vi sette inn. Kan du da gå og leke med leke, og den lille hevneren figur, de er i orden. Han trenger litt moro, så han kan egentlig ta og leke han også. Tentakel Tom, sant fan. Hun må gå og legge seg, kan du gå og legge deg der? Det er singelkveld på barn. Bli med ut og møte noen nye simmer. Men jeg er ikke singel. Ja, avslå. Kan vi stå opp her? Og så kan vi ta oss og legge vekk all den maten her. Så kan vi ta fortsette med den. Tjener 100 simmeloner. Det skal vi få til lett. Og så håper jeg snart at du kan gå og føde, så hadde alt vært supert her. Du kan gå og spise den, og kan du slutte med den der sinneanfallet ditt? Jeg har prøvd å gjøre lekser, men de siste oppgavene var så vanskelige. Kanskje jeg rett og slett ikke er smart nok? Hva tror du? Bruk mer tid, øvelse og mester, og konsentrer deg om andre temaer. Altså, du blir ikke mester med en gang, så bruk mer tid. Øvelse gjør mester. Det ga økt ansvarlighet, men redusert følelsesmessig kontroll. Greit. Du... Ok, den var dårlig, så den er grei. Da skal du slippe å gå på den. Slippe å gå på den. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg sa det, men... Slipp å spise den. Kan du gå og legge deg? Snøhvit må egentlig veldig på do. Han ble ferdig med å leke, det ble han. Han var egentlig skikkelig tisse også, men vi har ikke nok...
Vi har ikke nok toaletter her, så da blir det bare sånn. Da tisser Seth hun på seg, så kan du da gå og bruke dem da. For ja, han får gjort det selv om broren hans ligger og sover inne der. Kan du gå og ta deg en person, og han ligger og sover, og du trenger mat, så gå og ta en person. Du trenger mat, så gå og ta en porsjon, og du trenger mest moro og sånn. Men du kan egentlig gå og ta deg litt mat, du også. Sånn, du kan gå og reparere den. Og så, hvordan ligger den her? Altså, hun føder aldri. Den driver og blunker ut nå, så kanskje snart. Der, vet du. Snøhvit er brekkeferdig av forventning. Kan du da dra på... Jeg tror ikke jeg får gjort det via denne her. I do not. Kan du bli ferdig i dusjen snart? Åh, kom igjen da. Der. Få baby på sykehus, og vi kan bli med, for da spretter alle behovene hans opp, og det er egentlig veldig fint. Og da tar vi med oss Morten litt. Så nå er jeg egentlig veldig spent. Jeg har ikke brukt MC Command Center til å se på hun der, og da måtte jeg spille litt grann. Det er på grunn av at jeg har vært på jobb i dag, og jeg har egentlig vært på jobb hver eneste dag denne uka her, så jeg er skikkelig sliten. Og jeg kom egentlig bare rett hjem fra jobb i dag, så sitter jeg i t-skjorta. Og jeg må spille inn et par episoder til, pluss da La oss bygge, så åh, jeg er skikkelig sliten nå, så det skal bli godt å få helgen når den kommer. Da er vi fremme på sykehuset, og de er blitt sendt i barnehagen, og der friker han ut som vanlig, alle behovene våre har spredt i opp, og that's kind of good. Får vi sjekke henne her? Nei, det gjør vi ikke. Men jeg tror kanskje hun har gjort det her så mange ganger nå at vi bare går rett inn. Vi trenger ikke å sjekke lenger. Jeg er hjemme og sjekker hva de forhåpentligvis noen siste skal etter. Fordi jeg husker ikke det siste man var blygen. Prosit og minsten. Hva skjer? Det ble en gutt. Prosit! Åh, yes! Det ble en jente i tillegg. Minsten. Da har vi to alternativer til Askepott, så jeg er veldig spent på hvordan da minsten blir sendt ut. Fullt hus! Spill med en husstand med 8 stemmer i The Sims 4! Gratulerer, legen har klargjort fødselsattesten. Takk til meg. Så part. Da kan vi dra hjem. Ungene har bursdag, så det må vi få gjort. Og så tenker jeg kanskje at jeg avslutter rett til det her. Fordi det er egentlig litt greit at episoden ikke blir så veldig lange. En episode jeg spilte inn her var 48 minutter, så jeg måtte kutte ned ganske heftig. Så... hvis det var noen rare kutt her og der, så beklager jeg for det, men altså, jeg kunne ikke levere ut en 48 minutter lang episode. Så jeg måtte bare kutte ut det som var av mindre interesse, rett og slett. Så sånn er det med det. Jeg kjenner egentlig litt at jeg er spent nå om Kabir fortsatt er der, eller om han er bare... nope, sier jeg orker ikke mer unger, jeg har sluttet her nå. Jeg håper Kabir aldri reiser fra meg. Kanskje vi skal blitt sammen med Kabir og få han til å flytte inn. Men det får jeg ikke gjort da, siden jeg nå er fullt hus. Så jeg er litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det.
Men det der bare detaljer, altså vi trenger ikke... Hyggelig å se deg også. Der, det vi trenger å gjøre nå, fordi Lystig og Sønny har bursdag nå. Så det jo nå første på listen, og da trenger vi å lage mat. Hamburgerkake, just for fun. Den det hun som har laget, så den kan vi bare da dra rett inn. Kan du, Brille, kan du rydde opp her? Det skal egentlig bli deilig med to småbarn, nei, altså som vanlige barn til, fordi de kan ta litt mer vare på seg selv når de er barn kontra småbarn. Hvor egentlig kidsa mine? Der Proset, og da sikkert, ja, minsten der. Ny bror og søster, Brille gleder seg til å leke med nye broren slash søsteren. Så sa han der, stangbleie! Og det godeste, hva den lukten? Det virkelig et småbarn som ansvarlig for det der? Oi, noen bør skifte bleie. Ja. Snøhvit. Sett på bursdagslys. Som du ikke fikk gjort fordi du ikke klarer å sette den langt nok ut. Sett på bursdagslys. Der. Hvem var det som hadde bursdag? Det var Lystig og Søvnig. Så da bare starter vi her, og så tar jeg og avslutter etter det. Men hjelp med blåsutt lys. Lystig. Hvem som ringer deg? Har du noen venner? Hei, sånn sinnetagen. Jeg vil gjerne at du skal bli med overdøperne. Hva sier du? Ja, det hadde vært kult. Nei, jeg gidder ikke å bli med det nå. Sånn der døvingskors og sånn, det passer egentlig veldig fint for... På sinnetagen. Ja, kan dere gjøre noe her snart, eller? Åh, oh, god. Hva skjer nå? Skift full bleie. Åh, oh, herregud! Kan du få hjelp av Kabir, da? Hjelp med kakelys. Kabir. Å, oh, herregud! Oh my god, jeg blir helt gæren! Nå det... Shit, jeg visste at dette var en dårlig idé! Jeg skal... Nei! Kan du skift full bleie? Åh! Oh. Jeg blir gæren. Kan vi flytte deg ut? Skift full bleie. Kan du droppe det her? Tullet ditt? Sånn, og så kan du mate, for det sikkert sulten og der rovdyr også. Åh. Så kan du ta så gå opp i alderstrenn etterpå. Skift bleie på han og... Eller hun, jeg vet ikke på hvem som har hvem der nå. Men hvorfor er det ingen som gjør noen ting her? Hallo, noen hjelp meg da med å blåse ut der lysa. Proset. Han kan være engelaktig, please. I don't care. Gå opp til Alice-hjem. Kan du sette ham ned? Move! Minsten ble eldre og kan være et kjørmtroll. Jeg trenger det nå, altså.
Det ikke søt. Åh, ja, det lue, tror jeg. Ja, jeg trodde det var en sånn der hårtopp. Da kan vi ta oss og selge de sengene her. Da får vi en 300 millioner bare der. Der, vi trenger 450 for å få nok til den der tingen til duden. Ok. I hvert fall søvnig, og så er det vel lystig, er det vel? Lystig, ja. Kan du sette meg den der ungen der? Kan du sette på nye bursdagslys, så har vi da for neste mann. Søvne ble eldre. De må ha et negativt trekk her. Så søvne, da kan jo hun være lat. Det passer egentlig veldig fint. Og så kan hun være sosial. Altså, det random hva jeg tar der egentlig. Sånn, og så hjelper vi da lystig opp. I alder. Lystig, hvor du? Ja, der. Finally. Sånn, lystig ble eldre, kan vi ta mental på han, og så, de kan ikke ha det samme, jeg husker ikke hva jeg tatt på de andre, så det er egentlig veldig greit. Det kan bli galt for det, hva det er på å bli. Kleptoman, kanskje? Sånn, men vet du hva, da tar jeg avslutter her nå, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!